Det er klart for påsketramp på Klosterskogen, et høydepunkt for mange. Vi skal vurdere favorittene her I Vinn eller Forsvinn. Anders Thor om årets utgave av påsketravet. Nei, det bra kvalitet. Vi har Klosterskogens elitløp for de beste varmhetshestene. Oasis B på plass som et trekkplaster der. Og så det gledelig at Teknodin tilbake etter skade og med blant kvalitetshestene. Ja, og så det litt ekstra penger I potten også, rett under en halv million kroner. Og det mulig å vinne 14 millioner kroner om man skulle være alene. Vi går løs på det, gutter. Den første avdelingen, et løp for fireåringer, hvor Syv Vallestorm favoritt. Han står nå 20 meter bedre til kontra noen av konkurrentene fra forrige start. Det gjør han, men jeg stoler ikke helt på han allikevel. Det noen raske hester, så det tar litt tid før han kommer seg til det, tror jeg. Nå har noen av de kanskje litt bedre hestene også fått løp I kroppen. Tenker på kriterietoren Altsaker Bless, så jeg skal bruke noen streker I første, også Odnodin med en litt heldigere reise, og strålende G-Jerken Vildsolen. Det gode 20-meters hester I løpet. Ja, enig I det. Nummer 7 Vallestorm, nummer 12 G-Jerken, gikk jo et helt vilt løp sist, jeg tror jeg galoppert fra start og vant likevel. Det et litt åpent løp her, må ha på noen hester. Det en riktig favoritt, men ingen banker Vallestorm som hadde forbedret seg kolossalt med løp I kroppen sist og gjorde sin sak bra. Stod 20 meter foran, G-Jerken imponerte sist, Altsaker Blest også spent på nummer 9 Sjøvin. Så et litt åpent og et veldig fint løp ved sette for menn. Greit, vi går til den andre avdelingen hvor to hester skiller seg ut spillemessig. Nummer 1 Tooltime og 12 Soho. 1 Tooltime står 20 meter foran av knepen favoritt. Da det mye trykking. Avisa trykte på meg, altså. Ja. Jeg kliner til det. En Tooltime, den har en god kjennelse å vinne her, for den rask ut på voltet. Klarte ikke å hente noe lengde 5-hesteres Victoria 6 Stella Canover I løpet på Bjerke 25. februar, og var bra fra døden sist I ny regi. Det en meget god sjans. 12 så hun god, men 20 meter og ok løpesnor, men kommer bakfra på kloster, ikke lett. Jeg frykter nummer 7 Vindy Amik på startsida, men hvis Tooltime kommer seg greit ut, så vinner den. Så veldig bra ut første gang ut for Frode Amri, gikk I døden så, og fullførte fint. Aksjonsmessig så hun veldig bra ut, så har et helt perfekt løp, og det tror jeg en bra banker. Må korrigere den da, for den skulle være grønt. Vindy Amik fyker til tett, for så å slippe til Tooltime. Jeg ganske sikker på han kommer ut et spor med en gang, med Lucky Bullet I spor 2, så toppsjanse for Tooltime som var strålende tross en hard tur sist. Ok, alle spiller banker på Tooltime. Da går vi videre til den tredje avdelingen som Habibs minneløp. Og det 7 fireåringer til start her, kjemper om en første premie på 150 000 kroner. En Cockstyle-favoritt, ikke startet siden november. Nei, og det betyr at det ikke noen banker, og hvordan han takler banen, det vet vi heller ikke. Veldig bra felt, som det bare 7 hester med, så jeg kommer ikke til å kappe noen I løpet. Kommer til å la alle få litt rekke. 6 fra skade til bedre nok den dårligste, men inn på den første svingen. Dette har sett mange ganger på klosterskogen. Mange hester som kan galoppere, det kan skje mye rart, og det bra kvalitet på løpet. Veldig spent på nummer 5 Born in the USA med løpet I kroppen. Det tror jeg den beste, og nå blir det vel litt utstyrsendring. Han gikk vel med mye øra sist, og man drar ut litt av det, så tror jeg alltid den beste hesten. Ja, rett på nummer 1 Cockstyle. Det kun nummer 6 fra Skate B som har gått løp på Klosterskogen tidligere, og svingen litt vanskelig å vite hvordan de takler det. En Cockstyle har jo hatt pause. 5 borden I USA ble ikke kjørt noe særlig sist, og så fin ut I målgangen. Bare kjørt et innvendig løp der. 7 Chief Orlando var foran I mål da, men satt hakket foran I feltet. Det et åpent, lite og fint felt. Fikk rett på Cockstyle, selv om det en mektig hest, så årsdebuteren 5 Born in the USA har fått et løp I kroppen. Jeg ganske sikker på den takler svingene veldig bra, og at han veldig forbedret også med løpet fra sist I kroppen, så jeg tror på toppsjans for Born in the USA, og skal stå alene på den. Greit, da går vi til den fjerde avdelingen, som Modins æresløp. Teknodin, han har fått en liten pause nå, og ganske stor favoritt. Han var ikke på topp I sine to siste starter. Nei, han var ikke det, men han pleier å være veldig god første gang ut etter pause. Nå han behandlet og står I spor 1. Jeg tror han har en brukbar tettmulighet. Han veldig kjapp når han står I første spor I Tekno. Det står vi jo når han vant gullsprinten på Bjerke for et par sesonger siden. Da klarte han overraskende å holde teten etter det, så han blitt enda bedre fra start. Og nå tror jeg han funker 100%, så, og møter de fra like start. Så jeg tar en sjanse på den.
Nei, veldig rett for min del på med teknologien. Jeg tror hesten fort blir overflyttet. Du har nummer 3 Ingebest som er rask ut. 6 Lomedrag er jo lynrask ut. Og tror kan fort det kan bli 6 Lomedrag i tett. Jeg har 3 Ingebest i lederrygg. Og så gikk hun om 11 Kleppersleven. Et kjempeløp i kanonform. En teknologien for stor favoritt, synes jeg. Det synes jeg også, etter pause og skade, selv om man stort sett slår de, så er det litt uvisst. Det klart at de har jo ikke fått gjort det de ønsker treningsmessig med hesten i denne skadeperioden, så han kommer garantert til start i flott skikk og har en bra vinnemulighet, men jeg synes han møter så gode hester at spillemessig så er han mångarderet. Selve Kleppersleveren har jo vært helt fantastisk. 3 Ingebest er jeg mektig imponert over, en femåring som virkelig på vei til å etablere seg blant de beste, og det kryr av, det de beste samlet her, så jeg skal gardere bredt også i dette løpet. 6% på Ulstrutea, Lombrage på 7%, selv om det langsøkt etter pause, så synes jeg det veldig lite spilt. Greit. Anders trykker grønt, og Espen og Stian dekker opp litt. Vi går videre til V75-5, hvor Ny Trollsven favoritt. Han hentet 40 meter på Temian sist, og blant omgangens største favoritter her. Vi liker raskere, Anders. Ja, her blir det rødt på Trollsven. Oi, nå går det fint her. Trykk rødt nå. Sånn, ja. Sånn. Nummer 9, Trollsven, gjorde et kjempeløp, som du sier sist, men nå det fjerde spør i Volta. Jeg kommer til å spille banker her. På nummer 3, TBS Trøllgutt, som gikk et kjempeløp på Biri etter pause sist, ble defensivt styrt, står ikke til på strek, vært ute mot gode konkurrenter gjennom hele karrieren, og det et veldig bra spill på 8%, så vi tar en ordentlig sjanse på den. Den jeg ordentlig god tro på, det omgangens beste objekt. Det helt dønn enig. Det kommer til akkurat det samme, men det kommer ikke til å stoppe 8%, da. Det gjør den ikke. Det kommer til å bli mer spilt. Og da ute mot Herr Diao, som har tjent 307.000 fra likestart sist, og Villas Kato og sånne ting. Så, ja, den har en meget god sjans. Banker for deg jo. Ja. Ja, han blir nok mye spilt, Bestrøl-gutt, men oppløpet sist var jo imponerende. Det helt klart en solid vinnerkandidat. Otte Førlands bilfaks med Svein Ove Vassberg skal ha rekker på som en 7%-er. Trollsven kan selvsagt vinne løpet så bra som han er, og så skal jeg ha noen rekker på nummer 12, Tinnjerker. Det en bra hest som får en fin start og sitter fint til på direkten, så den bedre enn de prosentene han står for. Det rett og slett en ordentlig bra hest i grunnlaget sitt. Ja, rødt på favoritten, men TBS Trøllgutt kan være en banker. Så det Klosterskogen Grand Prix med 300 000 kroner til vinneren. Ni Oasis B har vunnet dette løpet 2 ganger før. Kommer den tredje her? Det kan det gjøre, men han ikke like god nå som han var når han var på Klosterskogen tidligere. Han var med på kjøring i Cannes sist, ble veldig trøtt den siste biten, og ikke var han like god i Prix d'Amérique heller. Så litt skeptisk jeg fra annen rekke. Han takler jo banen, det har vi sett. Han jo en enormt bra tekniker, OSSB, en kanonhest som selvfølgelig kan vinne. Men jeg har et objekt i løpet, det nummer 4, Thai Broadway, som hentet lengder på Nuncio ned oppløpet sist, og gjorde også et veldig bra løp på Momark en gang før. Alle piller peker oppover for Thai Broadway, og han takler banen, liker seg veldig bra på Klosterskogen, og har en kusk i vogna som han også liker, Gunnar Østevold, så det et bra spill. Ja, rødt på nummer 9, OSSB. 4 Thai Broadway er nevnt, meget bra sist. 5 Rod Stewart synes jeg også skal på, og så en Bruno Di Quattro. Jeg må ha litt rann på den også. Den får et fint løp der. Blir nok helt sikkert overflyd, men får et løp inn ved lista. Og siste hesten min. Ja, det blir spilt på 4 hester. 1, 4, 5 og 9 hestene som er nevnt. Jeg synes 5 Rod Stewart har levert så solide innsatser i vinter i Frankrike at han skal helt klart regnes. Han takler baneprofilen. Det en ordentlig fin tekniker, så Rod Stewart synes jeg for lite spilt. Bruno Di Quattro har hevet seg mange hakk. Har litt vanskelig for å akseptere en inn blant de aller beste, men du, verden og bra han har vært, og også han takler nok banen, så 11% for at flott spor er spillbart. Også jeg er enig med Anders, Oasis B er nok ikke like god som han har vært, men det uansett en riktig favoritt, for han har på en måte dette toppnivået som de andre på en måte aldri har hatt i seg. Ja, da gjenstår kun finalen, som Titanics æresløp, og Anders Lundtrøm Målen, han melder at en Dylan Kove en banker i omgangen, leder hele veien, du enig? Ja, det en hest med en veldig bra vinnemulighet, og jeg trodde tidlig i uka at jeg skulle stå alene på den, men jo mer jeg ser på det, jo mer usikker blir jeg på det, og det litt på grunn av at det er en lang distanse, og han må travmessig funke hele veien. Litt usikker på han, 14 Malakaya Hinde, strålende på Leangen, det var også 15 fot over benet. Funker de på banen og kommer ok inn i løpet, så de alt for lite spilt. 9 US med lepe på 2,9% med løpet den leverte på Bjerke sist. Det synes jeg
virkelig lite, og så har vi en streke som lite spill, som har toppform, det tre Expo BR. Var lenge inne på å trykke grønt på Dylan Covey og bytte ut teknodien med den, men litt skeptisk på den lange distansen. Jeg tror ikke det noe pluss, og så har vi 12 face rib da, som kan lage til trøbbel hvis Colgini treffer fra start, så kommer han til å kjøre offensivt. Mitt objekt i løpet 14 Valokaya Hindu, 6 ridder inn i park, veldig lite spill på den, egentlig et veldig riktig løp, men hesten var litt dorsk og tung sist, synes jeg, så han var litt treg da han ble tatt ned av Wasabi Clock og Sei Gammelspekk til slutt. Ja, rødt fenomen Dylan KV, som en utgang på et system og har en fin vinnersjans, avsluttet i 10,5 fart siste 400 meter, så det gikk jo voldsomt nedover oppløpet. Men da denne lange distansen skal gå 7 svinger her, da, så det vanskelig å si. Altså, hvor de, her kan det være noe som kommer innenfra også, som man ikke har så mye tro på. Men i hvert fall så var det med 15 fot, var benet om 14, var det Kain, det var veldig god sist. Og jeg synes også at nummer 12, Face Rib, imponerte i det løpet der. Der går det unna siste runden, så må ha på noen hester i finalen. Ja, da ble det helrødt i finalen, og vi kan ta en titt på oversikten og se hva gutta har trykket, og det helgrønt på Tooltime, og så det grønt fra Anders på Tekno Odin, og så var det vel også mulig å spille banker på TB's Trollgutt i den femte avdelingen. Stian, du har vel også inne med å spille banker på Born in the USA, om jeg ikke husker feil. Det du husker godt, da. Av og til så treffer jeg. Bra, takk for vurderingene, gutter. Vi minner om live lørdag kl. 12 i forkant av omgangen. Ha en strålende påske og en riktig fin helg.